Du vant i fjor, og du skal vel gjøre ditt beste for å vinne i år igjen. Du kjørte glimrende i går. Hvordan ser du på saken? Jeg forstår jo ikke helt det her at det gikk så godt i går, fordi at vi hadde jo to gjennombrente pluggledninger, så han var jo temmelig syk, den motoren baki der. Men det var kanskje det som skulle til når til å roe bilen ned, for jeg var temmelig desperat, det skal jeg ærlig innrømme, når jeg merket at motoren ga opp. Men det så ut fra den kombinasjonen der, at jeg var desperat og motoren yta lite, ga et veldig godt resultat. Du var mer desperat i Finland på 17. mai, da du stoppet hele Nei, da var jeg bare lei meg. Du var bare lei deg, ja. Men i ettertid, du kunne godt tenkt episoden ugjort, kanskje? Ja, jeg hadde jo håpet det at det hadde kommet noe godt ut av den episoden, at man skjønte hva jeg mente, skjønte det at det ble rensket opp litt, at de skjerpet seg litt, arrangørene. Har de ikke gjort det da? Jeg vil påstå nei. Vi har opplevd mye rart etter den tid også. Jeg har jo vært som tilskuer og teamsjef rundt på disse banene, og det blir for mye skader, altså. Det gjør det for mye urødig kjøring, så vi får bare håpe at de tar skjea i annen hand og får renske opp i 93. Ja, Martin, det er ikke noe å få gjort med det. Det er noen som påstår at du har sagt at bilen din må ha sjel, for det har vært mye kluss på bilen din i år, og det er en spesiell grunn til det, hvis nok. Kan du forklare det? Ja, jeg har jo holdt på nå i månedsvis siden vårparten, og tegnet og regnet og dikidert på en ny bil, en Ford RS 2000. Og det er akkurat som denne bilen har merket dette. Så nå plages han mest mulig for oss at jeg skal miste motet på den nye bilen. Jeg vet ikke, det høres jo veldig tosket ut, og det er sikkert tosket også, men sånn har den i hvert fall oppført seg. Så den nye bilen er cirka halvannen til to måneder unna, da blir den introdusert her hjemme med en pressekonferanse og sånn. Er du overtroisk, Martin Skanke? Ja. Lykke til i alle fall. Vi er også overtroisk og tror det går fint. Ja, takk skal du ha. Ja, jeg er sikker på vi kommer til å oppleve mange hyggestunder med Martin og hans nye bil, enten den har sjel eller ikke, men det meste av det Martin får fingrene i, det får jo i hvert fall sjel etter hvert. Vi skal begynne med divisjon 1, som vi alltid gjør, og her er da EM-stillingen før dette Lyngås-stevnet, altså etter 9 EM-runder, der Bjørn Skogstad fra Norge leder med 126 poeng foran Kenneth Hansen. Kenneth Hansen, de siste 3 års Europamester med 123, og enkelt forklart, vinner Bjørn Skogstad her på Lyngås i dag, så er han Europamester allerede før den siste EM-runden som går i Tyskland på Estering om 14 dager. Vi ser også Ludvig Hunspeth fra Norge, med 93 poeng og 4. plass. Og går vi videre, så har vi på en 7. plass Eivind Oppland, og på en 8. plass Gunnar Kittelsen. Da er vi klare til heat nummer 12. Det er det andre heat i divisjon 1 i dag. Det første ble vunnet av Steinar Gjøranli på 2.31,67. Her har vi Mikael Jernberg fra Sverige, som fikk den nest beste tiden i går. Han står med hvit bil litt til høyre der. Og helt til venstre har vi Egil Oppland, start nummer 108, som tar starten. Og så kommer også Mikael Jernberg. Eivind Oppland hadde jo den 5. beste tiden i går. Kjørte da mot Kenneth Hansen, hadde ingen sjans mot han, men Eivind Oppland fra Trondheim, nummer 8 i Europamesterskapet i fjor, ligger på 7. plass i år. Eivind Oppland vant jo i Portugal den andre EM-runden i år, og leder her altså på 3. plass, ligger 116, Jacques Franzén fra Nederland. De andre er John Christensen fra Danmark og Kjetil Sørli fra Norge og Drammen. Så skal vi se passeringen, 37-7. Det er en tidel etter Bengt Ekström, som ledet på det daværende tidspunkt i det forrige hitet. Han ledet i 2 runder da han snurret litt, og Steinar Gjøranli overtok ledelsen og vant til slutt. Nå ser det ut som det går veldig bra med Eivind Oppland, som altså, som jeg sa, ligger på 5. plass i utskilt, på 7. plass i Europamesterskapet så langt, og har mulighet til å kjøre seg oppover. Bilene i divisjon 1, de yter jo opp imot 500-600 hestekrefter. Så er det neste passering, det er på 1.15.5. Da går det fortere enn Steinar Gjøranli, som da hadde overtatt ledelsen. 1.53.8 hadde Steinar etter 3 runder. Steinar Gjøranli fra Dokka, som bare ligger på 13. plass i Europamesterskapet. Mens altså Eivind Oppland her, som jeg har sagt, ligger på 7. plass. 35 år fra Trondheim.
en ordentlig friskus når han får det til å klaffe Eivind Oppland. Og Mikael Jernberg, som ble nest best i går i første kvalifiseringsomgang, ligger nå betryggende etter. Skal vi se hva passer. 1.53 blank. 1.53 blank. Det er 8 tideler foran Steinar Gjørandi i det forrige hitet. Dette kan gå mot dagens så langt beste tid, men det spørs da om det holder mot Kenneth Hansen, Bjørn Skogstad, som kommer i de neste hitene. Det kan være glatt her i den indre svingen. Vi ser at det ligger igjen mye gummi, og i den øverste delen med asfalten så kan de jo dra grus og sand inn på asfalten i det de begynner å bremse opp. Her er dette vanskelig partiet, men det går veldig ryddig og fint. De er jo tohjulsdrevne, disse bilene, i divisjon 1 i år. Neste år er det tillatt med firehjulstrekk, og så går han i mål på 2.30,9. Eller 2.30,91 for å være helt nøyaktig, og det skal man være. 2.31,67 hadde Gjørandi, altså best tid så langt av Eivind Oppland. Ja, det er bra. Det er en god åpning for Eivind, som ble norsk mester i rallycross i fjor. Og her ser vi at mye gjøres i starten. Starten teller jo kolossalt, mens Mikael Jernberg har litt problemer der. Kommer langt ut. Fransén ligger låt å begynne med på annen plass, men rykket ned på tredje. Mens altså Eivind Oppland fortsatte å lede, som han gjorde gjennom alle de fire rundene som kvalifiseringen kjøres over. Først i finalene kjøres det 6 runder. Her går det mot mål i dette hitet, og det ender altså på 2.30,91. 2.31,98 for Mikael Jernberg. Og vi hopper til det 13. hitet. Og her ser vi på toppen start nummer 102, Bjørn Skogstad, som står helt til høyre i den gule bilen. Så har vi 109, Christer Bolin, som står ved siden av han, altså de to favorittene da. Og så har vi 111 til venstre for Bolin igjen i midten der, med hvit bil, rød nederst. Det er veteranen Gunnar Kittelsen. Det er vel disse tre det skal stå mellom. Og la oss nå håpe at Bjørn Skogstad, som bare hadde tredje beste kvalifiseringstid i går, at han kjører seg betydelig oppover. Han har jo, og så er starten godt, ja, og Bjørn Skogstad fikk mye bedre start i dag, og så får vi håpe at det snurrer. Neida, Bjørn Skogstad gled fint frem, og har tatt en soleklar ledelse her. Og så skal vi sammenligne med tidene til Eivind Oppland. 37-7 var første passering på Eivind. 37-7 noterer jeg. Og Bjørn Skogstad kjører bra her. Har følge altså av Christer Bolin fra Sverige, fra Uddevalla. Bjørn Skogstad kommer jo fra Langhus, like utenfor Oslo. 31 år gammel europamester fra 88. Og så da tre andreplasser på rad. Passerer her på 37-1. 37-1, det er klart best etter en runde. Han tapte jo mye i starten i går, Bjørn Skogstad. Og greide altså, som jeg sa, tredje beste kvalifiseringstid etter Kenneth Hansen og Mikael Jernberg. Men Mikael Jernberg ligger allerede nå nede på tredje beste tid, for Oppland leder på 2.30,31. Foran Steinar Gjørandi 2.31,67 og Mikael Jernberg 2.31,98. Etter de hitene som er kjørt. Og så skal vi se da hva Oppland hadde. Han hadde 1.15,5 nå. 1.15,5. Og her går det mot passering Bjørn Skogstad. 1.14,6. 9 tideler bedre. 1.14,6. Han har fortsatt følge med Gunnar Kittelsen nå, som ligger på annen plass. Gunnar Kittelsen fra Oslo, 47 år gammel. 10 norske mesterskap har Kitta i forskjellige former for motorsport, baneracing, bakkerøy og så videre. Kitta er jo en av de virkelige veteranene. Fikk dessverre punktering på to hjul i går og fikk ikke noe passeringstid der. Men her kan han jo virkelig kjøre seg oppover, for han ligger på 8. plass, Kitta, i Europamesterskapet så langt. Skal vi se neste passering her da. En runde fra mål. 1.51,9. 1.51,9. 1.53 blank hadde Eivind Oppland, som leder så langt. Så dette ser lovende ut, Bjørn Skogstad. Spørsmålet er om det holder mot Kenneth Hansen, som kommer allerede det neste hitet, der han skal kjøre mot Tom Einar Aasrud og Jussi Rasko fra Finland. Men det er en ny historie. Enn så lenge har jeg ikke sett noe miss av Bjørn Skogstad. Bjørn Skogstad, som altså har vunnet både i Storbritannia, det første reset. Han vant av de to siste også nå, Belgia og Nederland. Spørsmålet er om han greier å vinne i år eller i dag. Og 2.29,26. 2.29,26.
og det ganske klart best tid på Bjørn Skogstad i dette 13. heatet. 2.29.26. Og i ledelse så langt før Kenneth Hansen kommer i det neste heatet. Kenneth Hansen som altså hadde best tid i går i første omgang kvalifisering. Her ser vi det vanskelig å starte så langt ute. Det veldig fort gjort å få en vipp der i det man skal kaste seg inn i svingen. Det nytter ikke å holde sporet helt frem til svingen. Da det veldig fort gjort, det har vi sett tidligere i sendingen fra tidligere år, at man fort får en vipp der og da styrer mot indre bane. Men Bjørn Skogstad, han begynner jo å bli ganske rutinert da. 31 år, som jeg sa, og har kjørt rallycross i mange, mange år. Her går Bjørn Skogstad inn til dagens så langt beste tid, 2.29.26. Ja, her har vi da Bjørn Skogstad som vant sitt heat 2.29 og litt over, Bjørn. 2.29 og litt over, det er langsommere enn i går. Hva har du å si? Nei, banen er fortsatt glatt, så jeg vet ikke om de andre klarer å kjøre så mye fortere. Jeg følte ikke jeg hadde så mange feil, men noen kanskje, ja. Nå skal Kenneth Hansen ut, og du skulle jo helst få bedre startspor enn Kenneth i finalen om dette skal gå veien med seier i dag og avgjøre EM-titlen. Ja da, men vi har enda en omgang å gjøre det på. Jeg har en treaplass fra i går, så jeg tror ikke det blir så mye dårligere foreløpig, så jeg tror vi har en god sjans. Bilen virker bra? Bilen er 100%. Skogstad ser jo bra ut, så det går vel bra dette da? Ja, Skogstad er i form. Gratulerer så lang tid. Takk skal du ha. Ja da, jeg regner med at Bjørn Skogstad er i knallform i det vi er klart å ta fatt på det 14. heatet som står klart. Der vi altså har 101 i midten her i grønn bil. Kenneth Hansen er europamester de tre siste årene og best tid i første kvalifiseringsomgang i går. Han kjører mot 106 Tom Einar Aaserud fra Vestre Gran. Og han kjører mot 110 Jussi Rasko. Jussi Rasko er i den røde bilen til venstre for Kenneth der. Og så har vi Tom Einar Aaserud i den svarte bilen helt til høyre. Og Tom Einar Aaserud kjørte meget bra i går, hadde fjerde beste kvalifiseringstid. Og der får han en knallstart. Skal vi se på Kenneth Hansen da? Tom Einar Aaserud greier å ta starten, og det greier du, ja! Og så får han litt sleng på seg, akkurat som jeg spådde. Men det går bra. Kenneth Hansen på andre plass, og Jussi Rasko på tredje, John Skogen på fjerde. Det siste mann i dette heatet. Og så skal vi se Tom Einar, som ikke har fått kjørt så mange løp. Og så Jussi Rasko snurrer i den indre vanskelige skankesvingen. Og så er de på dette nedre partiet. Her gjelder det altså finregne og kutte svingene som en, skal vi si, en slalomløper eller en utforkjører. Og skal vi se første passering, 2021 av Bjørn Skogstad. 26 blank, 36 blank. Fantastisk fin kjøring av Tom Einar Aaserud. Men så ligger Kenneth Hansen og trykker bak der. Vestre Gran, 30 år, ligger på 16. plass i Europamesterskapet, og så er det gjort, ser vi. Kenneth Hansen er forbi her. Neste passering for Bjørn Skogstad var 1.14.6, 1.14.6. Skal vi se da hva Kenneth gjør, og så har da dessverre Tom Einar Aaserud problemer. Bilen stopper helt opp, 1.14.6 sa jeg på Bjørn Skogstad etter to runder. Det blir ikke så veldig mye. 1.14.3, 1.14.3. Det er litt hindret antagelig Kenneth her av Tom Einar Aaserud som begynte å få problemer med bilen. Det var synd for Tom Einar som virkelig nå hadde mulighet til å tukte Europamesteren de tre siste årene. 1.51.9 var neste plassering for Bjørn Skogstad. Det er det som er interessant nå for Kenneth Hansen. Fra Jøtner, ikke langt fra Göteborg. 31 år gammel, startet karrieren i Volvo. Og er altså, som jeg har sagt mange ganger, blitt europamester de tre siste årene med Bjørn Skogstad på andreplass. 1.51.9, 1.51.3, ja det er 6 tideler foran. Det er ikke mange feilene du skal gjøre, Kenneth, før du er bak Bjørn Skogstad i mål. 2.29.26 er Bjørn Skogstads vinnertid i det forrige heatet. 2.29.26. Også her så er Kenneth Hansen allerede sikret det beste startspor i finalen senere i dag, altså pole position. Det er jo de to beste omgangene av i alt tre som teller. 2.29.26. Ja, 2.28.24. 2.28.24. Og det er klart for Bjørn Skogstad. Så ser vi at John Skogen kommer på andre plass, og Jussi Rasko på tredje plass i dette heatet.
Ja, han er i knallslag, Kenneth Hansen. Det er ingen tvil om det foran dette stevnet, selv om altså Bjørn Skogstad har vunnet hele tre EM-runder i år. Her ser vi Tom Einar Aasrud, den svarte bilen, hvordan han fikk en knallstart og greier å kaste seg inn, selv om han får en liten sleng der. Det er ikke til å unngå. Det er jo ikke meningen at Kenneth Hansen skal bremse heller. Inn mot den indre skankesvingen, og her kommer Jussi Rasko på utsiden, og så ser vi at Tom Einar får et løft her. Ligger fortsatt foran Kenneth Hansen, men så begynner det å skje ting i bilen til Tom Einar. Som jeg sa, ikke har hatt så forferdelig mange EM-runder å kjøre på grunn av litt problem med sponsing og så videre. Og Kenneth Hansen kan legge seg inn og vinne heatet. Ja, da ser vi at Kenneth Hansen vant altså på 2.28.24, Jon Skogen 2.35.88 og Jussi Rasko 2.36.66. Tom Einar Aasrud måtte bryte. Og her kommer Ludvig Hundspeth, det siste hit i divisjon 1 i annen kvalifiseringsomgang. Han passerte på tredje beste tid etter tre runder. Så skal vi se hva sluttiden blir da. Den blir på 2.29.77. Og det betyr at han går inn på tredjeplass etter Kenneth Hansen og Bjørn Skogstad. Og revansjerte seg ganske bra fra i går, hvor han bare hadde sjette beste kvalifiseringstid. Ludvig Hundspeth fra Kvinesdal og Sørlandet. Da skal vi over til divisjon 2, altså de mest trimmede bilene. Og her ser vi at Will Gollop fra England leder da på 119 poeng før EM-runden her på Lyngås. Foran finske Pekka Rantanen, Pat Doran, Thor Holm, Tommy Kristoffersson og Jean-Luc Payet fra Frankrike. Mens Martin Skanke jo ligger helt nede på en åttende plass. Og Will Gollop, han blir europamester hvis han blir nummer tre eller bedre her på Lyngås. Pat Doran fra England er den eneste som kan ta fra han titlen dersom han vinner både her og i Tyskland. Og Will Gollop ikke blir bedre enn nummer fire i noen av de løpene. I går så kjørte jo Martin Skanke et knallheat og fikk beste kvalifiseringstid, men det morsomste heat i går, det var vel sikkert da Tommy Rustad kjørte mot Will Gollop. Og vi skal se litt hvordan det heatet tok seg ut fra inni bilen til Tommy. Her er vi inne i bilen til Tommy Rustad, som altså kjører Martins reservebil. Han hadde en knallstart, Tommy Rustad, men så sa han etterpå at han nølte litt. Han trodde han hadde tjuvstartet. Han var litt før Will Gollop ute. Vi har snart rødt lys og grønt lys. Og der kom det grønne lyset, han er tidlig ute, men så nøler han litt. Og så ser vi at både Will Gollop og Bjørn Avdal er foran Tommy Rustad ut av den første høyresvingen. Tommy Rustad kjører jo Opel Lotus til daglig, altså formel. Her ser vi at han er kjørt seg opp til annen plass, like bak Will Gollop. Og prøvde seg flere ganger, både på inneren og ytteren, som det heter. Prøver å kjøre idealsporet hele veien, Tommy Rustad, men hadde altså ingen mulighet mot også rutinerte Will Gollop i dette heatet. Så heat 16, som er første heat i annen kvalifiseringsomgang, divisjon 2, med kongen selv, start nummer 1, Martin Skanke. Helt til venstre, altså indre bane. Han har med seg i den midtre banen Pat Doran, engelsk mann, i start i bil nummer 11. Eneste mann som jeg sa kan frata Will Gollop årets EM hvis han vinner både her og i Tyskland. Så har vi Per Holl fra Sverige. Vi har Jan Roar Bjørklund, start nummer 29 i den knallrøde bilen ved siden av Martin. Og så har vi Jos Sterkens fra Belgia. Men Martin Skanke, som hadde klart beste kvalifiseringstid i går etter en fantastisk start. Se, rødt og grønn. Martin skyter ut. Og nå 34, og Starken kommer av gårde, men Pat Doran er oppe på annen plass. Og så følger Jan Roar Bjørklund på tredje der, inn mot den indre svingen. Og vi skal glemme passeringstidene i går egentlig, for det er bare historie. De har ingenting å si for dagens kjøring. For hver kvalifiseringsomgang lever jo egentlig sitt eget liv da. Og som vi hørte Bjørn Skogstad sa i intervjuet, det er fortsatt litt glatt, ikke mye
asfalt, hjulig på asfalten. 34 blank noterer vi på første runde, Martin Skanke. Og Martin Skanke, som nå vet at han ikke kan ta årets Europamesterskap, han kjører nå så elegant og avslappet, som vi hørte også han sa. Han kjørte store deler av gårdagens løp på tre sylindre, men vi fant ut etterpå at han skulle nøye seg med det i fremtiden. At det går bedre da, var så balansert og fint som Martin kjørte i går, har jeg sjelden sett han, og nå gjentar han dette. Og se her, her ligger han altså mange, mange, mange meter foran, foran Patoran, som ikke er noen smågutt. 1.08.6 noterer vi etter to runder på Martin Skanke, 47 år gammel fra Tana. Han donerte jo sin premiesamling til Tana kommune tidligere år, og delte ut også et stipendium på vegne av Tana kommune, og delte seg selv til, til Trosten, Signe Trosten, skiskytteren, som også kommer fra Tana. Og han bor i Drøbak, ikke langt utenfor Oslo nå, Martin Skanke, og som han fortalte, er i ferd med å preparere en bil for neste sesong, en RS 2000, og tredje og nest siste passering, 1.43 blank, vi stryker 100 nøyene nå under passeringene, Pat Oral på andre, og så nummer 36 som er Per Holm på tredje, og så følger 34 Jose Sterkens på fjerde, og Jan Roar Bjørklund 29 på femte plass. Jan Roar Bjørklund er jo faktisk eldre enn Martin, han er 49 år gammel, kommer fra NAF Asker og Bærum. Og så er vi spente på sluttiden til Martin her da. Den var 2.15.30, var ikke det jeg sa i går. Ikke så fort i dag, men det spiller ikke noe rolle da. 2.17.52 noterer vi på Martin Skanke, og Pat Oran var betryggende langt bak. Og så følger altså Per Holm fra Sverige på en tredjeplass. Repetisjon av starten, og vi ser at allerede etter tre meter så har jo Martin en meters ledelse, og allerede her må Pat Oran legge seg inn bak. Vi har sett tidligere i dag hvordan, hvor tett det har vært akkurat i denne første svingen, men vi ser at Martin hadde fått halvannen meter på Pat Oran allerede i den første svingen, og det viser jo hvor fort det går. Vi ser stikkflammen fra eksosrøret, det er bare på grunn av turboen da. Det er for mye bensin, kan vi si, som antennes, det er ikke noe med brann å gjøre. Og i mål på 2.17.52. Ja, det ble 2.17.52, Martin. Det var litt over to sekunder langsommere enn i går, men alle har jo kjørt langsommere, så det virket som det var et meget veldisponert race. Nei, men det er glattere i dag enn det i går, altså. Absolutt. Spesielt ned i den såkalte skankesvingen. Og man, jeg tar det sikre før det usikre i dag. Du gjorde ikke noe særlig feil underveis? Nei, det var dårlig med feil. Og bilen virket på alle plugger? Ja, nå går han på alle plugger, nå går han senere. Vi må håpe at ikke alle pluggene på marken begynner å tenne nå. Nei, da pluggene er i orden her. Det er bra det. Takk skal du ha. Ja, det er tydelig at gamle gode Martin er i knallform her på Lyngås i dag. Skulle bare mangle med dette praktfulle været, og skal vi si det er 20-25 000 tilskuere. Og vi er klare for det neste heatet, der vi har junior, holdt jeg på å si, Tommy Rustad i den indre banen lengst til venstre, start nummer 14, som altså bare hadde åttende beste tid i går. Han skal kjøre mot Tommy Kristoffersson, som ligger på fjerdeplass. Unnskyld, han ble nummer 4 i fjor, og vant i Nederland i år, Tommy Kristoffersson, i den helt grønne bilen. De andre er 37, Gary Baker fra England, Jaroslav Jari, Tjekkoslovakia, Peter Eriksson fra Sverige. Men det blir mellom Tommy Rustad og Tommy Kristoffersson. Dette står, og vi skal sammenligne passeringstidene med Martins fra det forrige heatet. Tommy Rustad altså, fra Hakkadal, nord for Oslo, 24 år gammel. Sønn til Ola Rustad, gammel, god kjempe. Så ser, oi, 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 så lyser det rødt her. Så lyser det rødt her. Det betyr at det ikke var klart, eller at det var en kjempe 20-start på Tommy Rustad. Han trodde jo han hadde 20-startet i går. Da gikk starten, og den bommerten gjør nok sikkert ikke om igjen før det kommer rødt lys og rødt flagg opp i første svingen, som tegn på at det er stanset. Det rygges tilbake. Tommy Kristoffersson i den grønne bilen kommer fra Arvika, er 33 år gammel. Han er norsk, svensk, finsk mester i år. Her så vi repetisjonen av starten, og det røde blinkende lyset kom på ganske raskt.
Disse forskjellige nasjonale mesterskapene er jo åpne mesterskap, og det er bra gjort å bli norsk, svensk og finsk mester samme sesong. Men det er altså Tommy Kristoffersson Greida. Han ligger på femteplass i Europamesterskapet, vant, som jeg sa, i Nederland, runden som gikk før denne på Lyngås. Og Tommy Kristoffersson er en av de få som kan bruke samme bil neste år som han bruker i år. Den er godkjent. De skal jo kjøre såkalte gruppe A-biler i divisjon 2 neste år. Det vil si det er biler som er produsert i minimum 2500 eksemplarer, mens disse gruppe B-bilene som de kjører med nå, som altså blir forbudt neste år, de greide seg med å bli produsert i bare 200 eksemplarer. Men altså, de blir forbudt, som jeg sa, neste år. Dette kommer vi sikkert tilbake til en del i Sportsrevyen i kveld, og så er starten klar, og kjørerne er klare, og det er Tommy Rustad og Tommy Kristoffersson. Det står mellom de to bilene lengst til venstre. Grønt lys, og så står Tommy Rustad igjen delvis, kommer ut på tredje plass etter Tommy Kristoffersson. Jeg vet ikke hva som skjedde i starten der, om han ikke hadde høyt nok turtall. Skal vi se da hvor mye han greier å kjøre seg opp her. Peter Eriksson vel, start nummer 30, som ligger på annen plass der. Tommy Kristoffersson leder altså. Så ligger Tommy Rustad på tredje plass bare. Tommy Rustad, som jeg sa, fikk åttende beste tid i går. Skal vi ta passeringen her. 34-4, det er bare fire tideler etter Martin. Så snurrer Peter Eriksson, og Tommy Rustad kommer seg forbi og begynner å ta opp jakten på Tommy Kristoffersson, men det er vel for stor avstand her vel. Han må overgå seg selv, og Tommy Kristoffersson må vel kanskje begå en feil for at Tommy Rustad skal greie å vinne dette heatet. Men spenningen dreier seg jo først og fremst om tiden. Det er jo den som er avgjørende. Nå ser det ut som han kryper nærmere svensken Tommy Rustad. 1.08.6 hadde Martin, en 10 blank ser vi Tommy Kristoffersson, og så ser vi at Tommy Rustad nå bare er like bak og kjører unggutten fra Hakadalen på sitt beste. Se her, han har ikke kjørt mye firehjulstrekk, Tommy Rustad. Han debuterte jo i fjor i Martins reservebil, og Tommy Rustad vant jo England i år, og så er han forbi opp av siden og forbi! Hør jubelen her på Lyngåsbanen. Ja, dette er slik kjøring de liker å se. Og dette er Tommy Rustad på sitt aller, aller beste. Det er synd han ikke skal fortsette å kjøre rallycross. 1.45,9 etter tre runder. 1.43 blank hadde Martin her. Så han har ingen mulighet mot Martins gankestid. Patoran er nest best på 2.22,23. Det bør du greie, Tommy. Og nå ser vi, ja, hva synd det der som skjedde i starten. Ellers så skulle virkelig Martin fått problemer med å holde seg foran tidsmessig, foran Tommy Rustad. Men det gjelder å kjøre Tommy inn for å få mest mulig plassering i annen kvalifiseringsomgang, og eventuelt gå direkte til A-finalen og helt så langt frem som mulig. Se og ringe og finne han bremser og går i mål på 2.20.26. Det er dagens klart nest beste tide etter Martin Skanke, som hadde 2.17.52. Tommy Rustad, 24 år gammel, fra Hakadal. Ja, her ser vi da fra indre sving hvordan Tommy Kristoffersson glir ut, og Tommy Rustad tar en sjanse, er oppe på indre bane med to av hjulene, men det skulle ikke være noe grunn til noe diskvalifisering på grunn av det, og så er han foran Tommy Kristoffersson. Det var Tommy mot Tommy det. To ganger Tommy, men norske Tommy var best i denne sammenheng. .22.26 var sluttiden, som er nest best altså. Martin leder da foran Tommy. Og så har vel også mannen som ble nummer tre her. Eller nummer to i dette hitet, Tommy Kristoffersson, gikk inn på tredjeplass på 2.21.89, og Petter Dahl 2.22.23. Ja, her har vi da Tommy Rustad som får sin pokal. Og gratulasjoner, men nå må du snart lære deg å starte skikkelig, Tommy. Ja, det er det så jævla starta, vet du. Det er problemet. Hva er det som er problemet? Nei, du er vel litt, kanskje kjenner jo ikke bilen. Jeg kjører for lite rallycross, kanskje. Det er så små marginer på starten, og
Nå prøvde jeg meg på en liten en ekstra, og da må jeg være ekstra forsiktig neste gang. Og han datt i kjelleren, som vi sier igjen, så... Datt i kjelleren betyr? Nei, han har for lite turtall på han, så han orker ikke å dra spinningang hjula, så da detter han ned på turtall. Så vidt jeg vet, så kjørte du siste runden litt fortere enn Martin, så du var 2,7 sekunder bak. Det var bra kjørt resten. Ja, det var jo, funket jo bra. Bilen går jo fint, og det stemmer jo bra, men det er starten som er så viktig, så jeg får bare håpe at det ble jeg skapelig tid. Du prøver å gi Martin en fight. Prøver å komme deg til finalen og gi han en fight. Ja, det skal jeg skrive under på. Det skal jeg prøve, men det... Vi får se. Det er lett å vinne her jeg står nå, men det er ikke så lett når du kommer i bilen. Vi får se. Ja, jeg synes ikke det virker så vanskelig for Tommy når han kommer i bilen. Her ser vi altså sluttresultatet i det forrige heatet da, som jeg har sitert. Tommy Rustad altså inn på nest beste tid, Tommy Kristoffersen på tredje beste tid. Martin Skanke 2.17.52 klart i ledelse. Og vi skal gjøre klart for det neste heatet. Det er heat nummer 18, for der har vi Will Gollop helt til venstre i bil nummer 2, som kan bli Europamester allerede nå, men bare nummer 7 i første kvalifiseringsomgang. Vi har Thor Holm, nest lengste høyre der, som hadde fjerde beste kvalifiseringstid i går i den omgangen. Og så har vi Pekka Rantanen i midten i den hvite bilen, som får Thor Holm en ny knallfart. Var raskest, men så kommer Thor Holm, men må legge seg inn på tredjeplass, også bak Pekka Rantanen. Pekka Rantanen som ligger på andreplass i Europamesterskapet i år, etter Will Gollop. Og som jeg sa i går, Thor Holm fra Halden, 49 år gammel. Han har ligget til sengs mer eller mindre de 3-4 siste ukene med en eller annen virussykdom. Og det er jo fantastisk at han i det hele tatt orker å stille opp her på Lyngås. Men som han sa, ingenting kan hindre meg, det er i hvert fall nesten ingenting. Skal vi sammenligne tidene til Will Gollop? 34-4, det er det samme det som Tommy Kristoffersson hadde. 34 blank hadde Martin Skanke i det første heatet. Og vi ser at det er veldig jevnt her mellom Will Gollop, Pekka Rantanen og Thor Holm. Og Thor Holm fra Halden har ikke gitt seg. Og prøver han å gå langt ut for så å krype inn i indre bane og eventuelt skyve Pekka Rantanen ut. Men det gikk ikke. Will Gollop, som altså er blitt, ble nummer 2 i EM i fjor, ble nummer 3 i 88, 89 og 90, er 41 år gammel fra Kent i England. Leder EM i år, som jeg har sagt, 1-0-9-8, 1-0-9-8, 1-0-8-6 hadde Martin der, etter to runder, 1-10 blank hadde Tommy Kristoffersson der, før altså Tommy Rustad overtok ledelsen. Skal vi se om Thor Holm greier å kjøre seg opp til en annen plass. Foran Pekka Rantanen, så prøver Thor Holm seg. Neida, han kom ikke riktig på siden av pitten, sånn som vi så Tommy Rustad greide med Tommy Kristoffersson i det forrige heatet. Men det er over en runde igjen. 1.43 blank hadde Martin her etter tre runder, og det greier ikke Will Gollop. 1.45.3, 1.45.3, 1.45.9 hadde Tommy Rustad her. Så spørsmålet er om også må Pekka Rantanen gi seg. Pekka Rantanen får et lang bil, og Thor Holm er oppe på annen plass. Det blir spennende å se hvilken tid og hvilken plassering Thor Holm får i dette. Også må vi ikke snurre da, Thor. Nei, det går bra. Han drar seg inn på firehjulstrekket. Ja, det var bra du hadde firehjulstrekk der. Helt så kunne det gått riktig ille. 2.17.52 har Martin. 2.20.26 har Tommy. 2.20.26. Ja, det blir bak også, Tommy. 2.20.79. 2.20.79. Og det er tredje beste tid bare ned på Will Gollop i dette heatet i avkvalifiseringsomgang divisjon 2. Da leder altså fortsatt Martin foran Tommy Rustad, Will Gollop inn på tredjeplass. Og vi skal om ikke lenge også få tiden til Thor Holm, som vi også er spente på hvor høyt opp på lista han går her. Her har vi repetisjon av starten. Vi ser Will Gollop til venstre. Vi ser at Thor Holm er godt foran Pekka Rantanen der. Men så glir Thor Holm litt for langt ut, mens Pekka Rantanen greier å holde sporet innenfor. Og Thor Holm, han gikk inn på en foreløpig fjerdeplass. Etter Will Gollop på 2.21.73, men foran Tommy Kristoffersson og Pat Doran. Det er bra, Thor. Med tanke på sykdommen som har plaget Thor Holm den siste tiden. Her ser vi tidene. 2.20.79 altså på Will Gollop, 2.21.73 på Thor Holm, og de andre da langt, langt bak.
En av de store overraskelsene i går, det var mannen til høyre her i gul bil, Martin Iversen fra Sarpsborg, som hadde nest beste kvalifiseringstid i går etter Martin Skanke. Her skal han kjøre mot nummer 7, Bengt Wiklund fra Sverige. Og vi ser at Martin Iversen, han skyter ut, han og tar ledelsen også i dette hitet. 28 år gammel fra Sarpsborg. Han har jo kjørt mot sin far, Jan Arthur Iversen, en gammel god både bilmann og båtsportmann gjennom mange, mange år. Men nå snakket jeg med Jan Arthur, altså senior i dag. De fant ut at de får konsentrere seg om bilen til Martin, altså Martin Iversen, sønnen, resten av sesongen. Ble bare nummer 24 i Europamesterskapet i fjor, Martin Iversen. Ligger på 9. plass i år, og har kjørt meget bra. 34-2, bare to tideler bak Martin Skanke, som hadde 34. Fire blank her, og vi ser at Bengt Wiklund blir langt, langt bak, så her er det tiden som først og fremst teller. Og så har vi hoppet til den siste runden til Martin Iversen. Han passerte etter tre runder på 1.44,5, og det er nest beste. Så spørsmålet er om Martin Iversen her kan gå inn og få nest beste tid også i denne kvalifiseringsomgangen. Da har han gjort litt av en sensasjon, vil jeg si i hvert fall, så langt i dette Lyngås-stevnet. Skal vi se på nest beste tid, som er Tommy Rustad, 2.20,26, og går inn på 2.19,78. 2.19,78, og det er nest best tid på Martin Iversen fra Sarpsborg, også i denne omgangen etter Martin Skanke, men foran Tommy Rustad for Martin Iversen i annen kvalifiseringsomgang. Ja, dette er en mann som internasjonal og norsk rallysport kan virkelig satse på i fremtiden. Martin Iversen fra Sarpsborg. Og etter to kvalifiseringsomganger så ser vi at Martin Skanke har to beste tider. Han har vunnet begge omgangene, ser vi, og står med to poeng da i plassiffer. Martin Iversen har to andreplasser og har fire poeng, mens Thor Holm har en fjerde og en femte, 9. Tommy Rustad en åttende og en tredje, 11. Det samme har Will Gollop, en sjuende og en fjerdeplass, 11 poeng, mens Pat Oran har 5 pluss 7 er 12 poeng. Det betyr altså at de fem beste her, hvis dette hadde vært tilfellet etter tre omganger, hadde vært kvalifisert direkte for A-finalen. I divisjon 1 så har vi sett at Kenneth Hansen har i likhet med Martin Skanke to førsteplasser og to poeng. Bjørn Skogstad fikk nest beste tid i annen omgang, er oppe i 5 poeng, 3 pluss 2. Mikael Jernberg, Eivind Oppland og Ludvig Hunsbett, alle med 9 poeng. Men så er det et sprang ned til Steinar Gjøranli med en 11. og en 6. og 17 poeng. Tom Einar Aasrud, som hadde stans, kan kjøre seg kraftig oppover her i tredje omgang. Da er vi klare for det første heatet i siste kvalifiseringsomgang, divisjon 1. Og der har vi helt til høyre dette bildet i gul bil, 102, Bjørn Skogstad, som har en tredje og en annen plass. Ligger da på annen plass, som vi nettopp har sett, med 5 poeng. Tom Einar Aasrud i den svarte bilen i midten har en fjerde, også et brudd da. Bør kjøre seg kraftig oppover nå. Og så har vi Svein G. Nilsen fra Kristiansand, helt til venstre der, har en 8. og en 13. plass. Og mellom Skogstad og Aasrud har vi dansken John Christensen. Her er det tiden som teller, og dette gjelder vel kanskje allermest for Tom Einar Aasrud i svart bil, som selvfølgelig prøver seg med en ørliten tjuvstart. Og rygger tilbake. Som jeg sa, dette gjelder veldig for Tom Einar fra Vestre Gran. Ble nummer 6 i EM i fjor. Ligger bare på 16. plass, fordi han har kjørt så få løp denne sesongen i årets Europamesterskap. Her ser vi repetisjon av tjuvstarten. Og så er vi da om et øyeblikk klar igjen. Med helt til høyre altså Bjørn Skogstad. Og i midten Tom Einar Aasrud. Jeg tror at både Svein G. Nilsen fra Kristiansand og John Christensen fra Danmark må finne seg og stille i annen rekke her. Beste startspor da, sammen med Kenneth Hansen, som har såkalt pole position, altså beste startposisjon. Og der er vi i gang, og det er jevnt mellom Aasrud og Bjørn Skogstad, og Svein G. Nilsen inn på tredjeplass, ja. Da gikk det som vi spådde her,
Og da er det vel bare tiden som skal bli avgjørende hvis ikke Tom Einar Aasrud kan gjøre noe med Bjørn Skogstad. Det er tett her i indre sving, og så prøver Aasrud seg og er forbi vel. Håper ikke det skjer noe uheld her, så noen av bilene blir ødelagt nå før finalene. Men Aasrud fra Vestre Gran, han er oppe i ledelsen han. Her satset han alt han hadde i den indre svingen, og vi noterer passering første gang på 36-7. 36-7. Det er bra passering på Tom Einar Aasrud. Har altså en fjerdeplass da, og et brutt hit Tom Einar Aasrud, og kan kjøre seg klart opp direkte i A-finalen hvis han får en bra plassering til slutt i denne tredje kvalifiseringsomgangen. Det er jo som jeg har sagt tidligere, to av tre kvalifiseringsomganger som teller, altså de to beste plasseringene til hver enkelt fører. Neste passering står for døren. Tom Einar Aasrud leder foran Bjørn Skogstad på 1.13.5. 1.13.5. Aasrud foran Bjørn Skogstad. Så har vi gitt en hopp til målpassering. 2.27.35 ble det på Tom Einar Aasrud. 2.27.35 altså. Vant dette hitet da foran Bjørn Skogstad. Og spennende blir det å se hva denne tiden til Aasrud står for når de andre kanonene kommer like etter. Da har vi gjort et sprang til det 27. hitet. Og la meg nevne at ingen greide å ta tiden til Aasrud fra divisjon 1. Han vant foran Unnsbett og Bjørn Skogstad. Her er det Will Gollop da, i nest lengst fra venstre mot Tommy Kristoffersson i grønn bil der. Og det var en knallstart til Tommy Kristoffersson, som var 7-8 meter foran Will Gollop. Og så kjører start nummer 12, Hans-Wilhelm til pass fra Nederland i sikkerhetsgjæret. Men ingen problemer, han står i banen, og de skal jo ikke opp der neste, så det er ingen grunn til å stanse hitet. Nederlenderen er helt uskadd og er ute av bilen. Og Tommy Kristoffersson, som fikk en knallstart, leder hitet. Thor Holm vant det forrige hitet, det første i divisjon 2, tredje omgang, på 2.20.47. Han passerte på 34-3. 33-7, det går fortere her med Tommy enn det gjorde med Thor Holm. Skal vi se da om han greier å ta tiden til Thor Holm. Will Gollop har en 7. og en 4. plass, altså 11 poeng etter to omganger. Tommy Kristoffersson en 11. og en 6. plass, 17 poeng. Mens Thor Holm jo fra det forrige hit har en 4. og 5. og 9. og er for så vidt så langt klar for A-finalen direkte Thor Holm. Men mye skal kjøres før det er endelig klart. Kan vi se på Tommy Kristoffersson fra Arvika da, som vant altså i Nederland i år, den runden før denne her. Passerer på 1.09.11, det er bare en tiddel det, foran Thor Holm, som kjørte bra og ryddig gjennom hele løpet, og ikke hadde noe konkurranse bakfra. Og her virker det som Will Gollop ikke har noen mulighet. Han må altså bli minst nummer 3 her, Will Gollop, hvis Pat Oran vinner. Men det virker ikke som Pat Oran har noen mulighet til å vinne dette stevnet. Så da vil vel Will Gollop bli europamester allikevel, selv om han ikke enn så lenge har greid å hevde seg i toppen i Lyngås stevnet 1992. 1.44.9 passerte Will Gollop på. Ja, det er bare noen hundredeler foran. 1.44.86 på Tommy Kristoffersson. Sluttiden til Thor Holm var 2.20.47. Skal vi se da. 2.20.47. Tommy Kristoffersson. Han ligger jo på 5. plass i årets Europamesterskap. Etter Thor Holm som er på 4. Petter Dahl på 3. Bekkar Antal. 2.20.14. Det var bedre tid det enn Thor Holm. Nå i tredje omgang på Tommy Kristoffersson, som dermed har en ørliten mulighet til å avansere kanskje direkte til en A-finale, eller i hvert fall langt frem i en B-finale. Se på den starten. Ja, dommerne lot det gå, men det var en 100% start, for ikke å si en 105%. Her ser vi da Hans-Wilhelm til pass i gjæret, men altså uskadet.
da har Martin Iversen fra Sarpsborg en drøy runde igjen i heat nummer 29, og han passerer der på 1.42.5, og det er klart foran Tommy Kristoffersson, det som foreløpig har best tid i divisjon 2 tredje omgang, med 2.20.14 foran Pat Doran, Thor Holm, Pekka Rantanen og Will Golloff nede på femteplass. Og så skal vi se da om Martin Iversen kan greie å vinne denne omgangen. Han har jo Tommy Rustad da i det neste og siste heatet, som altså kan knipe både førsteplassen i tredje kvalifiseringsomgang og nest beste startspor hvis han får bedre tid enn det Martin Iversen har, eller hadde, eller får her på 2.17.09. 2.17.09. En klartid av Martin Iversen i dette heatet og denne omgangen. Og her har vi da Martin Iversen, 2.17 og så vidt over. Dagens beste tid så langt. Det virker som det går veldig unna i dag. Ja, det har gått fungert bra hele helgen nå, så det var vel egentlig å vente at det skal gå bedre og bedre. Jeg er fra Sarpsborg og er 28 år gammel, og er dette grunn til å tro at du blir den nye skanken? Ja, det får andre avgjøre, men jeg skal i hvert fall gjøre så godt jeg kan for å bli noe i likhet med han i hvert fall. Nå skal vi se på Tommy Rustad når han kjører. Det står om nest beste startspor, og Jon Hervik Karlsen, vi skal komme tilbake underveis. Det skal vi av, for her ser vi Tommy Rustad, start nummer 14, nummer 2 fra venstre i dette bildet. Det er først og fremst han det gjelder altså, og det er tiden 2.17.09. Og greier Tommy Rustad å kjøre under den tiden, så har vel Tommy nest beste startspor ved siden av Martin, som er klar i pole position allerede. Så her er det bare en kamp mot klokka, Tommy, men selvfølgelig må du vinne hit, det er jo klart, hvis du skal ha noen mulighet. Du har mot deg Per Holt fra Sverige i den røde bilen, og så får Tommy en bra start og legger seg klart i teten. Og vi noterer tiden til Martin Iversen, 33.6 etter en runde. 33.6, noter den tiden, dere. For her er det en kamp om nest beste startposisjon. Så var det en som fikk stans der, det var vel Jan Roar Bjørklund, så vidt jeg så. Men det, han hadde ikke noe mulighet til å hevde seg helt i toppen her allikevel. 33.6. Skal jeg si tiden, og så kan du overta litt sammen med Martin Kjell Kristian der. Skal vi se. 33.36. Han ligger så vidt foran etter en runde, Tommy Rustad. Ja, Rustad ligger snarere tre tideler foran etter første runde. Hva sier du? Ja, du vet han. Ja, det, hva skal jeg si? Det... Kjørte du feilfritt hele veien? Det er kanskje noen få å miste, men Tommy er jo ekspert på den banen her, og så jeg skulle ikke forundre meg om han tar bestetiden. Skal vi se på neste plassering? Ja, vi så at Tommy Rustad var litt langt ute der oppe. Har han tapt tid? 1.07.9. 1.07.9 hadde Martin. 1.07.23. Altså 7 tideler foran nå. Han har nå økt til 7 tideler foran, så det ser vel ut som... Det kan bli spøke for din nest beste startposisjon. Ja, det var jo han jeg frykta mest nå, da. Så det er ikke så uvanlig det der. Han er enormt til å kjøre. Vi får se. Ja. 1.42.5 var neste passering for Martin Iversen. 1.42.5. Og dette går fort. Dette går fort. Med Tommy. 1.41.1. Han er 1,4 foran nå. Det er vel en ørliten mist der ved inngang til svingen, men han går 1,4 sekunder for å klare det hvis han ikke er utsett for uhell. Ja, nei, han er såpass rutinert, så han tror jeg klarer det. Han kjører veldig, veldig bra, spor og allting. Er han så god, Tommy Rustad, at han har sjanse til å gi skanken en skikkelig match, tror du? Ja, det vil jeg si. Så vi jo i fjor at han kunne. Så. Og så tar vi imot Tommy Rustad, Jon. Ja da, for dette går mot nest beste startspor det for Tommy Rustad. Da blir det en revolusjon av foråret. 2.15.27! 2.15.27, en fantastisk tid på Tommy Rustad i det 30. og siste kvalifiseringshittet her. Og dette ser vi frem til når det gjelder finalen i divisjon 2, og selvfølgelig også i divisjon 1, hvor vi har Kenneth Hansen og Bjørn Skogstad ved siden av hverandre. Ja, ut på Tommy Rustad, og jubelen den bruser mot han, og det er ikke vanskelig å se at denne mannen er glad. Han kjørte faktisk raskere enn Martin Skanke gjorde i går. Noen små hundredeler, 2.15.27, om jeg ikke husker feil, Tommy Rustad, 300 deler raskere enn Martin i går. Meget imponerende. Ja, nå satt den, nå fikk jeg til starten, og nå funket det.
Men nå får du nest beste startspor i finalen. Har du noen sjanse til å bryne deg på Martin Skanke ut fra start? Nei, jeg tror ikke det fra start. Ikke hvis Martin får klaff i starten som han gjør i 199 av 200 starter. Så. Men det er jo sjanse for at det er den ene akkurat i dag. Ja, kanskje. Kanskje vi får se. Jeg skal i hvert fall lade det jeg har. Ja. Da må du ikke glemme å gire i alle fall. Det skal jeg love at jeg ikke skal. Gratulerer så langt. Tusen takk, tusen takk. Ja, det er Birgit Skanke, Martin Skankes kone, og hvordan er det med Martin, Birgit? Ja, han prøver å slappe av og ligge i bussen og sove litt. Det må være noe uvant for Martin Skanke å slappe av. Nei, han trenger det egentlig før A-finale går, trenger han det, ja, synes jeg. Det er bedre han slapper av og hopper rundt og blir mer, enda mer nervøs, synes jeg i hvert fall. Er du nervøs? Veldig. Er du interessert og følger veldig godt med i bilsport? Du kan se over, ja, det er for mye kanskje. For mye, ja? Ja. Du snakker ikke helt ren norsk, og det betyr at du er ikke født i Norge. Hvor er du egentlig kommer ifra? Jeg kommer fra Tyskland, og det er en sted som heter Schweinfurt, og det er i Nord-Bayern. Nord-Bayern, ja. Så du holder med Bayern München nå, da? Selvfølgelig. Ja, ja. Har han klaget over noe, Martin? Er han godt fornøyd med tingens tilstand? Altså, til nå har gått alt veldig bra, og han er veldig fornøyd sånn sett. Nå, jeg mener, det blir hardt konkurranse å ha Tommy ved siden av, og Martin Iversen er veldig bra, står bak oss, så jeg tror det vel blir en hard kamp. Hva synes du om å være på Lyngås med så mye folk? 20-25.000 tilskuere, sol og fint vær. Er det flott å være på Lyngås? Altså, jeg synes det er helt topp. Du kan ikke be om mer. Og jeg ser den vær har kommet som det er bestilt, og det er hver år. De siste to årene var det veldig bra. Og vi kan ikke ønske noe mer. Bare sier til Martin. Ja, det må jeg si. Jeg håper på det, og jeg satser på det. Hvor skal du stå inn og løpe? Jeg ser, egentlig går jeg ikke langt på grunn av jeg er så nervøs, og da er jeg rett og dette ned, så jeg står inn i teltet og ser på fjernsyn. Du kan komme bort og stå sammen med oss, så kan jeg holde deg i hånda. Det vil veldig... Du, jeg tror da har jeg litt problemer på grunn av den hører hjerteslaget mitt. Ja, ja, vi får ønske til lykke med det som skjer med Martin og med hjertet ditt. Tusen takk, tusen takk. Ja, da er vi klare for B-finale vi i divisjon 1, og vi ser i beste startspor med blå bil foran der, 108 Eivind Oppland fra Trondheim, ved siden av han til høyre for han, i dette bildet 109 Christer Bolin fra Uddevalla i Sverige. Så bak der igjen, eller mellom disse to litt bak, 111 Gunnar Kittelsen fra Oslo, så 110 i rød bil helt til høyre, Jussi Rasko fra Vasa i Finland. Så helt bakerst da, til venstre først, Bengt Ekström fra Sverige. Og så vinneren av C-finalen, Steinar Gjøranli fra Dokka. 103 bakerst til høyre der. Det er først og fremst denne mannen vi håper, si, håper og venter skal vinne. Eivind Oppland, som vel bør da med vinst her, ikke bare bør, da får han kjøre seg opp til A-finalen. Sammen med de virkelig store gutta, det skal kjøres 6 runder. Og rødt lys, og det var bra, det var en A. Det var tjuvstart tydeligvis bakfra her et eller annet sted. Jeg ville tippe at det var Jussi Rasko som fikk den tjuvstarten, altså den røde bilen til høyre der, uten at jeg er 100% sikker på det. Skal vi se om dommeren går ned og peker på en av bilene. Her ser vi Eivind Oppland fra Trondheim, som ligger på 7. plass i EM så langt i år, vant altså i Portugal i år, ble nummer 4 i løpet i Belgia, det var ikke det forrige, men det før der igjen. Og her ser vi repetisjonen, ja, både Jussi Rasko og Eivind Oppland var relativt tidlig ute, det samme var jo Bengt Ekström fra Steinar Gjøranli fra bakerste rekke der. Vel, dommerne er klare igjen. Kjørerne er vel bortimot klare. 6 biler altså, skal kjøre 6 runder. Vinneren går videre til A-finale, men må da starte helt bakerst. Det har vært en praktfull dag her på Lyngås, som jeg vel har vært inne på tidligere. Knallende blå himmel hele dagen, og ja, 20-25.000 tilskuere, sånn litt rått anslått. Da kommer rødt lys om et øyeblikk, og så grønt lys. Og der gikk starten, og Eivind Oppland fikk en meget bra start igjen foran Christer Bolin. Det er de to første, og så kommer Jussi Rasko i den røde bilen, men må legge seg inn på fjerde plass. Etter Gunnar Kittelsen, som ligger på tredje.
Og så kommer Gunnar Bolsås, og se på den farten, det kan da umulig gå bra. Nei da, det kunne umulig gå bra. Jeg vet ikke om gassen han senkte seg opp, eller det måtte ha skje noe så rutinert som Gunnar Kittelsen er. 47 år som han er også. Også den voldsomme farten. Det minnet om Martin Skanke for noen år siden, da han tok en råsjanse i indre svingen der. Passering etter en runde med Eivind Oppland foran Christer Morin, så Jussi Rasko, så Steinar Gjøranli, og Gunnar Kittelsen har kommet i gang igjen på sjette og siste plass. Bengt Ekstrøm ligger på plassen foran på femte. Så er det voldsom kjemping her om tredjeplassen. Jussi Rasko opp på tredjeplass nå. Nei, så kommer Bengt Ekstrøm forbi igjen. Og Christer Bolin ligger på annen plass fortsatt etter Eivind Oppland. Eivind Oppland altså, som hadde en femte og en fjerde plass i de to første omgangene. Christer Bolin, som hadde en åttende i den andre og en fjerde plass i den tredje kvalifiseringsomgangen. Eivind passerer her etter to runder. Leder da foran Christer Bolin med Steinar Gjøranli nå på tredje. Jussi Rasko på fjerde. Deretter Bengt Ekstrøm på femte og Gunnar Kittelsen på sjette og siste plass. Det var litt synd der. Jeg tror det skjedde et eller annet, og så velger han å gi seg. Var en punktering igjen som han hadde i går. Det kan nesten se sånn ut. Ok, Eivind Oppland på vei mot passering etter tre runder. Avstanden til de bak. Han har fått en ødeliten luke der. Tiden er ikke interessant, derfor sammenligner jeg ikke. Det er bare plasseringen som teller her nå. Fortsatt foran Christer Bolin og Steinar Gjøranli. Steinar Gjøranli, som altså kjører en forhjulsdreven bil, liker seg bedre på glattføre, har mer fordeler da. Den er litt for motorsvak for disse andre Sierra Cosworthene, som Oppland og Christer Bolin kjører. Men vi vet jo at Gjøranli er en meget dyktig fører, og kan lure seg forbi hvis de andre ligger og gjør en liten feil. Ny passering, fortsatt samme rekkefølge. Eivind Oppland, Christer Bolin, Steinar Gjøranli, Jussi Rasko og Bengt Ekstrøm. Mens jeg gjentar at Gunnar Kittelsen har brutt B-finalen. Litt synd der, for han var så godt med helt fra begynnelsen av. Så virker det som Christer Bolin har fått litt mer kontakt med Eivind Oppland. Er helt oppe i ryggen, eller hekken på han som det heter. Og så prøver Christer Bolin seg på innsiden. Men Eivind Oppland greier å presse seg forbi igjen. Det virket som bilen fikk tak. Hadde kanskje et eller annet småproblemer der borte, Eivind Oppland. Jeg vet ikke. Baseres det vel en runde fra mål. Og så er Christer Bolin forbi. Christer Bolin er forbi. Og så Steinar Gjøranli er forbi. Og Eivind Oppland er plutselig nede på tredjeplass. Jeg vet ikke om det er noe galt med bilen til Eivind. Så er Eivind forbi igjen oppe på annenplass. Men Christer Bolin fra Sverige leder altså. Og hvis han går inn og vinner. Og så er det voldsomt ergonisjon mellom Jussi Rasko og Eivind Oppland. Eivind Oppland er ute og blir nummer fem i denne B-finalen. Mens Christer Bolin går inn, har bare én sving igjen. Han følger av Steinar Gjøranli. Christer Bolin fra Sverige går til A-finalen. Steinar Gjøranli blir nummer to her. Så følger Jussi Rasko på tredje. Og Bengt Ekstrøm på fjerde. Eivind Oppland nummer fem. Gunnar Kittelsen nummer seks i denne. Som skulle etter hvert virke som eller bli en ganske dramatisk B-finale. Med mye tøff kjøring fra både fra Jussi Rasko, som jeg er vant til, kjører tøft, og også fra et par av de andre. Ja, ingen var villig til å gi noen ting her i denne B-finalen. Her ser vi Gunnar Kittelsen altså, kommer i enorm fart inn mot skankesvingen. Og som jeg antydet, dette kunne umulig gå bra. Ikke en mann i verden, ikke Nigel Mansell eller Ayrton Senna hadde greid den svingen i den hastigheten, Gunnar, så det kan du i hvert fall trøste deg med. Det betyr at Eivind Oppland altså da overtok ledelsen. Og her ser vi Christer Bolin er på vei forbi Eivind Oppland, som hadde ledet et par runder. Og så kommer også Steinar Gjøranli, som vant C-finalen, og trykker Eivind Oppland ut i det store intet. Og Jussi Rasko kom jo også litt senere og slengte seg forbi. Da er vi klare for B-finale i divisjon 2.
med bare en nordmann riktig nok, men dette skal bli spennende nok allikevel. Tommy Kristoffersson, start nummer 4 i grønn bil foran der til venstre. Ved siden av seg har han Pat Oran fra Storbritannia. Han må vinne her i dag totalt, altså vinne A-finalen senere. Først må han vinne denne, og så A-finalen senere for å kunne ta, bli Europamester og ta fra Will Gollop, som vi ser står mellom disse to litt tilbake og har kjørt veldig dårlig i dag. Det spiller også mye rolle. Bekk Vikrund. Deretter så har vi Terje Borstad, eneste nordmann, 28, og så har vi der Tommy Kristoffersson tar starten foran Will Gollop. Og Pat Doran er langt ute, og så kjører de to ut av banen der oppe. Pat Doran er ute av løpet, og vi ser at det er voldsomt kniving mellom Tommy Kristoffersson og Will Gollop, som tydelig vil prøve å komme seg til en A-finale. Og det betyr, mine damer og herrer, allerede at Will Gollop fra England er årets europamester i divisjon 2. Pat Doran har kjørt ut og kan ikke gjøre noe. De står litt farlig til oppe der. Nå skal vi se hvordan de greier. Det burde vel være ut med et gult flagg, og det er det. Ja, fine arrangører her. Og vi ser at bilen til Pat Doran står midt i banen. Tommy Kristoffersson kom seg fint forbi. Ikke sett noen tegn som tyder på at de bryter inn det, for de blir gjort klart oppmerksom med viftende gule flagg der oppe at det står en bil i banen. Bengt Wiklund ligger på tredjeplass. Leder gjør altså Tommy Kristoffersson fra Sverige. Tommy som ligger på femteplass i Europamesterskapet, vant i Nederland den siste runden før Lyngås-runden. Tommy leder foran Will Gollop. Det virker på meg som Will Gollop ikke greide å virkelig ladde, som de sier på dette språket her, innenfor denne Lyngås-runden. Han visste jo at Pat Doran måtte vinne, og eller at han selv ble bedre enn nummer tre i denne runden, så ville han ha Europamesterskap i Roma. Og det at Pat Doran skulle vinne denne Lyngås-runden, det var vel kanskje det mest utenkelige, selv om Pat Doran, han vant EM-runden i Frankrike i år, merkelig nok. Da vant han foran Bergskvib, så det var jo en unnskyld foran Payet fra Frankrike. En litt merkelig utvikling av løpet. Frankrike var jo da ikke for eksempel Martin Skanke med. Og så ser vi at Will Gollop har gått forbi opp på en annen plass, og det er problem med bilen til Tommy Kristoffersson. Og Will Gollop har tatt ledelsen i B-finalen og kjører vel mot en plass i A-finalen. Han sperret Bengt Wiklund, og han sperret de bak Mark Flaherty. Og det betyr at Will Gollop har fått en enorm ledelse her i det ganske kort tid av denne finalen gjenstår. Men Will Gollop, og da starter helt bakerst i A-finalen. Og der vet vi at vi har Martin Skanke, Tommy Rustad, Martin Iversen foran, og også Thor Holm da, som fikk femte beste startspor i A-finalen divisjon 2. Men Will Gollop kommer her og har tatt en voldsom ledelse, fortsatt foran Bengt Wiklund og Mark Flaherty. Det er siste runde som går. Det betyr, mine damer og herrer, allerede da Pat Doran, som står i banen der, stoppet i dette heatet, at Will Gollop fra England er årets europamester. Han ble nummer to i fjor, altså, etter Martin Skanke. Før det så tok han tre tredjeplasser på rad. Det var jo da Amatti Alameke herjet, og Martin Skanke måtte ta til takke med andreplasser bak finnen. Men nå går altså engelskmannen helt til topp. Spørsmålet er, hva får vi se han i neste år? Her går han i mål. Will Gollop og vinner B-finalen foran Bengt Wiklund og Mark Flaherty fra England. Bengt Wiklund fra Sverige. Ja, Will Gollop. Congratulations on your European title. Thank you very much. You haven't been sharp as usual today here at Lyngås. Why not? It's a very difficult circuit. I think it maybe doesn't suit this car so well, but and maybe I haven't driven so well. But we shall see what happens in the A final now. You were happy when Pat Doran disappeared, I guess? No, not happy. I was happy when I beat him off the line, but I was very unhappy for him when I saw him in the middle of the track. But now you're ready for the A final. Can you do something about the flying Norwegians from your starting position? I will try. What do you say?
Yeah, well, it's if I get a good start and maybe they have a fight or something, I have a chance. Congratulations. Thank you very much. European champion. Thank you. Ja, som dere hørte så sa Will Gallup at han hadde ikke hatt det helt god dag. Han trodde kanskje ikke banepassen for bilen, men han fikk prøve å gjøre noe med Skanke, Rustad og de andre nordmennene i A-finalen. Så får vi da se, men nå skal vi først over til A-finalen i divisjon 1, og Jon Hevik Karlsen er vanlig på plass og klar til dysten. Og her står en annen fører som kan avgjøre Europamesterskapet her på Lyngås, nemlig Bjørn Skogstad fra Langhus, like utenfor Oslo. Han har nest beste startspor ved siden av seg. Til venstre for seg i grønn bil så har han Kenneth Hansen, den argeste konkurrenten. Og situasjonen er jo den at hvis Bjørn vinner denne A-finalen, så er han Europamester selv om en runde i Tyskland gjenstår. Vinner Kenneth Hansen og Bjørn blir nummer to, så har begge to 128 poeng i det den siste runden starter. Blir Bjørn dårligere enn nummer to, så har Kenneth Hansen 128, mens Bjørn har 126, men Bjørn kan ha likevel vinne Europamesterskapet, avhengig av hva som skjer på Estering i Hamburg om 14 dager. De andre i denne A-finalen, det Tom Einar Aaserud, i det tredje beste startsporet, svart bil mellom disse to bak der, han skal vi heller ikke se bort ifra. Så Ludvig Hundspeth, helt til høyre i den blå-oransje bilen. Så har vi Mikael Jernberg fra Sverige, bakerst til venstre. Og så har vi Christer Bolin, vinneren av B-finalen, helt bakerst til høyre der. Seks biler, seks runder. Europamesterskapet står på spill for Bjørn Skogstad, men han har en ny mulighet. Altså, hvis han ikke skulle greie å vinne, så har han en ny mulighet på Estering. La det i hvert fall være helt klart. Bjørn Skogstad, han har vunnet her to ganger tidligere, i 88, sist han ble europamester, og i 89. Da greide han ikke å bli europamester, for da ble Kenneth Hansen europamester, som han har blitt de tre siste årene da Bjørn Skogstad har blitt nummer to. Så skal vi skjerpe oss. Starten avgjør veldig, veldig mye. Skal vi tippe på en 20-start? Nei, så får Kenneth Hansen en kroppstart, og Ludvig Kunstmedt er vel også foran Bjørn Skogstad. Og så går det inn i første sving, men det går bra, og det er side om side med Skogstad og Ludvig Kunstmedt, men Kenneth Hansen har vel kanskje avgjort det hele allerede i starten. Svensken fikk en enorm start, men så peker dommerne der nede. Er det flagget av? De peker, nei. Jeg synes han gikk og pekte på startsporet til Kenneth Hansen, det er ikke noe galt. Men så har Bjørn Skogstad kjørt seg nesten helt opp i ryggen igjen på Kenneth Hansen. Dette er ikke avgjort enda. Det er ikke mange feil Kenneth skal gjøre før Bjørn Skogstad er forbi. Tom Einar Aaserud følger på nesteplassen. På tredjeplass i den svarte bilen. Og så kommer Bjørn Skogstad langt ut og stopper vel der oppe. Bjørn Skogstad har stanset. Og er ute av A-finalen hvis han ikke får i gang bilen. Men han er så langt bak at det var jo en 5 poenger han måtte stryke. Han måtte bli nummer to for å forbedre poengene sine. Det betyr at Bjørn Skogstad ikke har noen mulighet her til å forbedre poengene. Kenneth Hansen er i ledelsen foran Tom Einar Aaserud. Så har vi på tredjeplass Mikael Jernberg. Og så har vi Christer Bolin på en fjerdeplass. Ludvig Hundspeth er også ut av dette. To nordmenn altså borte, og Bjørn Skogstad så skuffet inn i depot. Tydelig at det er et eller annet i veien med bilen. Hva det kan være er ikke godt å si. Men det var jo også helt klart at Kenneth Hansen hadde en enorm start. Og tok ledelsen allerede etter 2 meter. Så var han helt oppi det. Ja, Kenneth, som vi har vært inne på, han er i kjempeslag, og bilen har jo fungert 100% her. Han vant første kvalifiseringsomgang, vant den andre, sto over i tredje, mens Bjørn Skogstad, han ble nummer tre, den første, to i den andre, tre i den tredje, og hadde altså ingen mulighet til å ta fra Kenneth Hansen beste startspor, men jeg tror med den starten så ville Kenneth ha tatt ledelsen selv med nest beste startspor. Ny passering her. Kenneth Hansen i teten. Når vi ser dette, så vet jeg at Kjell Kristian likevel prøver å få tak i Bjørn Skogstad der nede. Har du tak i han, Kjell Kristian? Ja da, jeg har tak i Bjørn Skogstad. Han står her litt fortvilet. Hva skjedde, Bjørn? Nei, jeg punkterte på venstre bakhjul og måtte gi meg helt. Ja, det var synd det. Nå står du her og Bjørn, og din hardeste konkurrent i kampen om EM-titlen, Kenneth Hansen. Nå blir det hardt når han vinner nå her. Ja,
Ja, det blir tøft, men jeg har ikke gitt meg. Skal vi se her, nå kommer han mot mål, og la oss få han i mål før vi fortsetter. Ja, han har vel enda en runde igjen, Kenneth Hansen, før han kan gå i mål, men han har jo såpass betryggende ledelse da, på Tom Einar Aaserud, og på Mikael Jernberg, og på Christer Bolin på fjerdeplass, at dette skulle ikke, hvis ikke det skjer noe med bilen, men en punktering som vi hørte Bjørn Skogstad dessverre var utsatt for, det vil selvfølgelig gjøre ting, men nå har han så stor ledelse at nesten med en punktering på en hjul, så vil Kenneth Hansen gå inn og vinne dette her. Og det betyr altså at Kenneth Hansen er oppe i 128 poeng. Han plusser på 5 poeng på sine 123, fordi han må stryke en 15 poenger, får 20 poeng, altså plusser på 5 poeng. Det er bare 7 av 11 EM-runder som teller. Her går Kenneth Hansen i mål og vinner foran Tom Einar Aaserud, foran Mikael Jernberg og foran Christer Bolin. Det var rekkefølgen i divisjon 1 her på Lyngås dette året, og Kenneth Hansen vant her på Lyngås som han gjorde i 1991, som han gjorde i 1990. Den var tredje seieren på rad, og så røyklegger han store deler av Lyngås og Lier og Tramby og Drammen og jeg vet ikke hva, men han er så glad, så glad. Men ja, det er moro å se en svenske som er så glad. Sånn skal det være, sånn skal det være. Gratulerer til Kenneth Hansen. En populær seier, og Kenneth er en veldig populær kjører her på Lyngås, det vet jeg. Men Bjørn Skogstad, som vi hørte, han er ikke så fornøyd, men som vi hørte, han har ikke gitt seg. Ja, Bjørn Skogstad, det var du som skulle ha snurret her i stedet for Kenneth Hansen. Ja, jeg skulle gjerne ha gjort det, men slaget er tapt for i dag, men det går enda et tog, så jeg har ikke gitt opp håpet. Du, hvor mye dekk gikk det her på den snurren til, Kenneth? Nei, det går ikke all verden av dekk på en sånn snur. Hjulet er ferdig når vi kommer inn allikevel. Ja, nå er det slik at du må nesten vinne for å ta den EM-titlen i siste runde på Estering. Ja, jeg er nødt til å vinne på Tyskland, så vi får se. Jeg prøver så godt jeg kan. Det virker som Kenneths bil har vært noe vassere enn din i hele dag. Er det et rett inntrykk? Nei, helt ærlig så tror jeg at det har vært sjåføren i dag. Bilen den er bra, men når du har en punktering i A-finalen, da får du ikke gjort så mye. Nei, men hadde du noe med prestasjonsangst eller forventningspress å gjøre dette du gjorde i dag? Det er klart, det er det verste løpet jeg kjører hele året, så jeg kunne avgjort det i dag, men jeg klarte ikke det. Vel, Bjørn, det er ikke noe å gjøre med det. Du har gjort en meget god sesong, og du har stadig muligheter til å bli europamester, så vi får håpe og ønske deg lykke til, og så får vi da tro at Martin og Tommy Rustad og de andre drar i landdivisjon 2-finalen i alle fall. Vi får prøve det og håpe det. Og da, hva heter det, toppen på kransekaka og det virkelig store finalen, nemlig A-finale divisjon 2. Med tre nordmenn først. I beste startspor, Martin Skanke. Ved siden av seg, Tommy Rustad, akkurat som i fjor. Bak der en ny mann, i hvert fall når det er A-finale her på Lyngås. Martin Iversen i den gule bilen. Ved siden av seg, helt til høyre, har han Pekka Rantanen fra Finland. Så bakerst til venstre i blå bil, Thor Holm. Og helt bakerst til høyre, Will Gollop, vinner A-B-finale. Ja, vi husker det ble dobbeltseier til Martin Skanke, Tommy Rustad i fjor. Jeg vet ikke hva det kommer til å skje i år. Tommy Rustad, her ser vi Martin Skanke vunnet 5 ganger her på Lyngås. 5 ganger europamester. Og han kunne jo være far til både Tommy Rustad og Martin Iversen, de to som står nærmest egentlig. 42 år. Tommy Rustad er 24 og Martin Iversen 28. Her ser vi Tommy Rustad altså, som med en knallstart kan gjøre dette litt vanskelig for Martin Skanke. Det hadde jo vært egentlig moro, men sikkert mange unner også Martin Skanke denne seieren etter en veldig, veldig dårlig finale. Eller sesong, mener jeg. Her ser vi da Tommy Rustad fra Hakadal, 24 år gammel. Det er for øvrig 5 for deres 200 denne finalen, pluss da metron til Will Gollop som står bakerst til høyre. Og da nærmer starten seg. Det vises ikke 30 sekunder skilt i år. Peker på alle, så holder han opp tomler, at alt er klart, og så startes det på lys. Martin, Tommy, Martin aller først. Rødt,
først ute. Foran Tommy Røstad, Martin Iversen på tredje. Og Will Gollop langt, langt bak de andre. Og så knives det voldsomt der mellom Pekka Rall og Martin Iversen. Også Tore Holm forbi Pekka Rantanen oppe på fjerdeplass. Det er fire nordmenn i teten. Med Martin Skanke. Martin Skanke aller først foran Tommy Rustad. Martin Iversen er veldig jevnt om de tre første. Så Tore Holm, Pekka Rantanen, og så vil gå langt, langt bak. Men han har jo allerede sikret seg EM-titlen, som vi har hørt nettopp. Han har bare kjørt en drøy runde. Og vi ser at Tommy Rustad ligger helt oppe i ryggen på Martin. Legger seg litt ut, og så legger han seg inn, sånn som han gjorde tidligere i dag. Men det nytter ikke. Martin er rutinert og vet at akkurat der kan angrepet komme. Skal da Martin ta sin sjette seier her på Lyngås? Ingen har vunnet tilnærmelsesvis så mange ganger som han. Anna-Meke har vunnet to ganger her, Ole Arneson fire ganger. Martin altså nå på vei, kanskje mot sin sjette seier, men det er langt igjen. Han må kjøre for fullt, det vet vi. Tor Holm fortsatt på fjerde etter Martin Skanke, Tommy Rustad og Martin Iversen. Pekka Rantanen og Will Gollop bak der igjen. Fantastisk fin innsats av Tor Holm, som altså, jeg har sagt tidligere, har ligget til seks i fire uker og starter her med feber. Og ligger nå på fjerdeplass foran Pekka Rantanen og Will Gollop. Ny passering med Martin Skanke i teten. Foran Tommy Rustad. Foran Martin Iversen, som nå er blitt gode på etterskudd. Men Martin og Tommy, de ligger fortsatt og kniver. Så er det en ny luke til Tor Holm, Pekka Rantanen og Will Gollop, som har fått kontakt med Pekka Rantanen på skal kjøre seks altså. Og som jeg har sagt, dette unner vi virkelig Martin etter denne dårlige og uheldige sesongen. En sesong han sikkert helst vil glemme. Og så er det bare å tenke fremover på neste år og fremtiden for internasjonal rallycross. Det er jo helt klart at rallycross-sporten trenger Martin Skanke. Så ligger Tor Holm der og holder Pekka Rantanen og Will Gollop bak seg. Og vi ser hvor lenge han kan greie det. Nå prøver Will Gollop seg på Pekka Rantanen opp på toppen av denne bakken. I bakkant av dette bildet. Men vi ser at Tor Holm fortsatt er på fjerdeplass. Og så er det passering en runde fra mål. Martin Skanke, Tommy Rustad, også et ganske stort sprang nå ned til Martin Iversen. Som vil være på pallen for første gang her på Lyngås. Så Tor Holm, Pekka Rantanen, og så er vel Will Gollop forbi. Nei da, holder innesporet Pekka Rantanen. Det er en halv runde igjen, Martin og Tommy Rustad. Hvis ikke noe galt skjer med Martin Skanke, så blir det de to første som ble de to første i fjor. Martin Skanke, Tommy Rustad og Martin Iversen på tredje. Og her går Martin Skanke i mål foran Tommy Rustad med Martin Iversen på en tredjeplass. Kommer i mål der med punktert bakhjul, Martin Iversen. Så Tor Holm på fjerde, Pekka Rantanen på femte og Will Gollop på sjette. Og fantastisk fin kjøring av Martin Iversen med punktert venstre bakhjul. Og her står Birgit Skanke og er så glad, så glad. Ja, Birgit, han er da bare en mann din. Ja, han er til toppsen nå. Det må jeg si. Bedre kan han ikke kjøre. Jeg kan ikke ønske meg mer. Skal vi se når han kommer her, så får du bort og gi han en klem da. Ja, han får mer altså en klem. Gratulerer. Tusen takk skal du ha. Ja, her er det mange glade norske gutter. Det er Martin, det er Tor Holm, det er Tommy Rustad, og det er Martin Iversen. Fire nordmenn altså først. Jeg kan ikke huske siste gang. Det var fire nordmenn først i A-finalen i divisjon 2. Og Tommy Rustad er glad helt til høyre her. Men Martin, han avgjorde det vel egentlig også han i starten, som Kenneth Hansen gjorde i divisjon 1. Kaster seg frem av knallstarter både lørdag og søndag, Martin. Tommy Rustad har slitt litt med sine starter, men jeg synes denne starten er absolutt godkjent. Det er ikke flaut å tape for Martin i starten i rallycross. Og Martin Iversen inn på tredje, Tor Holm på fjerde.
Martin Skanke. Han holdt altså teten da gjennom alle seks rundene og går i mål her til to målflagg foran Tommy Rustad og Martin Iversen med punktert bakhjul på tredjeplass. Thor Holm på fjerde. Og Birgit Skanke er på vei opp til Martin. Hei! Hei! Ja, det har sikkert vært mange tunge stunder denne sesongen. Men nå er alt glemt, for nå har Martin vunnet på Lyngås. Og det er omtrent det største som kan vedfares en rallycross-kjører, i hvert fall en norsk. Jeg skal ikke be om noen klem med Martin, men jeg får nesten lov til å gratulere i hvert fall. Du får ikke noen klem, for du har tatt med deg ramma i fødselen. Så mye kjært som du har i trynet. Det var bare du sagt at det var nok så lett. Nei, lett er det aldri, men man har en tendens til å kikke litt i speilet. Jeg så jo da Tommy lå og jaget der, men hvor nær han var, det klarer du ikke å se. Det går så en liten feil av det på toppen av skikanen her oppe hvor jeg bomgirer en gang til. Nei, fy da, gamlingen. Så ellers gikk det greit. Ja, og fire nordmenn først. Det er jo historisk, vet du. Det har aldri skjedd. Aldri. Skanke blir aldri for gammel. Nei, du får noe med pensjon i en 8-10 år. Du er i hvert fall før jeg har sluttet å kjøre. Du skulle visst hvor nervøs din kone var da hun stod og så på. Jeg vet, stakkars, hvor nervøs. Du tenkte litt på henne da? Nei, det gjorde jeg ikke da. Da tenkte jeg kun på starten. Ja, du tenker ikke på deg selv engang heller. Det er bare du vet at du må være forferdelig aggressiv og kontrollert. Og det å være aggressiv er lett nok, men det å være kontrollert er det store problemet som jeg har selvfølgelig med. Ja, nå er det bare happiness her i familien Skanke og rundt overalt på Lyngås. De fikk det de kom for å se, og vi skal bare gratulere begge to så mye. Bare fenomenalt flott kjøring, Martin. Og, takk skal du ha. Måtte du få den på bilen din til neste år også. Ja, men neste år blir det en ny jente, vet du, så det er ikke noe problem. Og etter, skal vi kalle det, slaget her på Lyngås i dag, så leder Kenneth Hansen divisjon 1 sammenlagt i EM med 128 poeng foran Bjørn Skogstad 126. Men som vi også har sagt, vinner Bjørn Skogstad på Estering i Hamburg om 14 dager, så er Bjørn Skogstad europamester med flere seier i løpet av sesongen. Mikael Jernberg på tredje, Ludvig Hundspett på fjerde, og vi ser Eivind Oppland har kommet seg opp på sjetteplass. I divisjon 2. Så var det denne mannen det dreide seg om igjen. Han tok sin sjette seier her på Lyngås, Martin Skanke fra Norge. Men han har ingen mulighet til å vinne Europamesterskapet, for det har Will Gollop fra England allerede gjort med 119 poeng. Leder altså og har vunnet foran Pat Oran, Pekka Rantanen, Thor Holm på fjerde, Tommy Kristoffersson på femte, og vi ser at Martin Skanke har kommet seg opp på sjetteplass med seier i dag, med nye muligheter for avansement i Hamburg. Da sier vi takk for nå her fra Lyngås 1992 med denne scenen. Over 20 000 tilskuere. Og nordmann Bjørn Skogstad hadde muligheten til å bli europamester på hjemmebane. Sirkus Rallycross med nordmenn i hovedrollene er Bjørn Skogstad. Det ville folket ha, og det ble det under EM-runden på Lyngås i dag. Svidd gummi og full dramatikk. Dagens EM-runde inneholdt det de over 20 000 tilskuerne kom for å se. Et tall få norske idrettsarrangementer kan vise maken til. Så mye folk å være, så får nordmenn til å gå mannen av huset hit til Lyngås. Rallycross i Norge startet her på Lyngåsbanen for 20 år siden, og dette har blitt en tradisjon. I de årene som har gått, så har vi hatt rallyforbud i 12 år, og banereising fantes ikke i Norge på den tiden, så dette har bygd seg opp. Så vi kan si at dette har blitt motorsportens Holmenkolldag. Det er en tradisjon som våre tilskuere gleder seg over hvert eneste år. Og det mange gledet seg til var å se Bjørn Skogstad ta sin andre europamesterskapstittel ved å vinne divisjon 1 på Lyngås, selv om det gjenstår en EM-runde.
Svensken Kenneth Hansen lå bare 3 poeng bak Bjørn Skogstad i sammendraget og ville med seier i dag overta ledelsen. Bjørn Skogstad hadde ikke full klaff i noen av de 3 kvalifiseringshittene, og Kenneth Hansen i den grønne Forden hadde beste start for i finalen. Men det er vel også foran Bjørn Skogstad, og så går det inn i første sving, men det går bra, og det er side om side med Bjørn Skogstad og Ludvig Kunstmedt. Men Kenneth Hansen har vel kanskje, jeg sier det, gjentar kanskje, har gjort det hele allerede i starten. Prøven leder jo, nå her leder jo Kenneth, og nå er det nettopp hit ned til Skjæringer, går Skjæringer gjennom sjikanen her. Opp i annen gir, prøve å akselere og ta inn terreng, og opp i tredje gir igjen. Litt forsiktig innbremsning og prøver å holde sporet, så ikke taper alt for mye. Da er det opp i tredje igjen, og så fjerde, og der ser vi at jeg føler punktering inn i bilen, og det er ikke noe viktig å fortsette. Slik endte altså A-finalen. Bjørn Skogstad punkterer og ender sist i heatet. Kenneth Hansen kjører inn til en lett seier og leder dermed Europamesterskapet i divisjon 1. Nei, å få en punktering, det er det aldri verdig med over. Og det er en forferdelig følelse. Kunne så Martin Skanke og Tommy Rustad reise kjæringa for Norge i divisjon 2, som i fjor. Europamesterskapet var avgjort før start. Briten Will Gallup ble europamester i og med at han kom til A-finalen. Men Martin var skeptisk. Jeg har vel sagt til de fleste at jeg tror denne bilen har sjel for så mye plager som jeg har hatt med han nå i det siste. Han har vel oppdaget det at jeg har en ny bil på gang. Og denne nye er jo basert på en Ford RS 2000, som jo er i grunn mer en bil sånn som onkel Hans og tante Olga kjører rundt med, og motoren foran. Uansett, det er vel tvilsomt om det som er under panseret er det samme som vanlige folk har. Martin satte banerekord lørdag og hadde beste startposisjon i finalen. 24-åringen Tommy Rustad lånte reservebilen til Martin, som han gjorde i fjor. Da ble han nummer 2 bak Martin, og han kjørte igjen fantastisk. Ja da, for dette går mot nest beste startspor ned for Tommy Rustad. Da blir det en revolusjon av fjoråret. 2.15.27, en fantastisk tid på Tommy Rustad i det 30. og siste kvalifiseringstid her. Og dette ser vi frem til når det gjelder finalen. Han er jo veldig aggressiv og kontrollert, Tommy, så det er bare minste feil, så er han forbi. Hva er det du skal gjøre for å holde den bak deg? Nei, jeg får bare prøve å kjøre så fort jeg kan. Og du, Tommy, du har ingen respekt for Martin? Nei, ikke det. Jeg får på meg hjelmen. Vi får se deg, som han sier. Starten er veldig viktig. Jeg har hatt litt problemer med å komme meg en gang i starten, så jeg er jo selvfølgelig avhengig av en skikkelig start. Og normalt så skal det ikke kunne gå an å ta den på ytteren, men vi får bare henge på og gjøre den feil, så skal jeg prøve å gå imellom, selvfølgelig. Martin, Tommy, Martin aller først. Men Martin er først ute, foran Tommy Rustad, Martin Iversen på tredje. Og Will Gallup langt, langt bak de andre. Og så knives det voldsomt der mellom Pekka Rantan og Martin Iversen. Martin Iversen greier å komme seg inn der, ja. Og så er også Tore Holm forbi Pekka Rantan oppe på fjerdeplass. Det er 4 nordmenn i tett. Så er det passering, 1 runde fra mål. Martin Skanke, Tommy Rustad, også et ganske stort sprang nå ned til Martin Iversen, som vil være på pallen på første gang her på Lyngås. Så Tor Holm, Pekka Rantanen, og så vil Will Gallup forbi. Nei da, holder innesporet Pekka Rantanen. Det er en halv runde igjen, Martin, og Tommy Rustad. Hvis ikke noe galt skjer med Martin Skanke, så blir det de 2 første som ble de 2 første i fjor. Martin Skanke, Tommy Rustad og Martin Iversen på tredje. Og her går Martin Skanke i mål foran Tommy Rustad med Martin Iversen på en tredjeplass. Kommer i mål der med punktrekk bakhjul, Martin Iversen. Så Tor Holm på fjerde, Pekka Rantanen på femte og Will Gallup på sjette. Ja, her er det mange glade norske gutter. Det er Martin, det er Tor Holm, det er Tommy Rustad, og det er Martin Iversen. 4 nordmenn altså først. Jeg kan ikke huske siste gang. Det var 4 nordmenn først i A-finalen i divisjon 2. Og
og Lyngåsmesteren 1992 Martin Skanke og Kenneth Hansen fortjent på toppen av pallen.